Office 300 en paddler vid nekvån imenskon anboen, og det går vidt av at anboen henger sammen. Det vil si at så gjerst også en anboi, så kan du ofta bruka det samme og en øron. Og ofta det så at folk vet ikke av hva i Office 300. De har et halt, og de brukar ofta de kjente forryttene, og brukar det skrivebordene som til Excel og Word, PowerPoint. Men det finnes ånne gå anbo i Office 300 som verdt at kjenne, og som gjør arbeidsstøvet nekklattere. Og det begge imot til samskifte og imot til samstarv. Det går vi i Office 300 det at alt vil gømt i skuinen. Det vil si alt henger sammen på samme måte, at alt som du gjør, det vil gømt samme sted. Så det ikke langt så at man skal gå med alt av teltene, men at man hever det, at det kommer alle sammen fra. Du kan faktisk logge av hver det så erst, og alltid ha ægong til tilfell, kan man si. Det som godt til at du kan arbeide vid imenskon telton og komme og ha ægong til samme sted. Du kan eisen være en fremmande teltet og alltid ha ægong til det tilfell du har brug for det. Og det er ikke eisen til at du kan ha tilfell liggende av telefonene, til at det finnes apper som kan downloadas, legges av telefonene, og så er det ægong til alt det som du har gjort av teltene, eisen kjøkken til telefonene. Så det gjør det lettere at finne tilfell i atter. Jeg skal om Office 300, her ikke jeg vet det etter i ordene, hvordan sier imenske anboene henger sammen. Og så brukar vi nok snakka tog på imensk anbo, og det ikke etter tørve. Det sånn imensk anbo, men vi røyner at hitje et anbo som vikommande for det som i Skynon. Og så færer vi ikke djupten av i ødlom, men vi hitje etter forriden og vise av hvordan det henger sammen, og hvordan man kan arbeide vidt dem, og igjen på en god måte. Det tar ikke tog å lære seg anboene, men det som vi gjør, vi sitter vi anboene og arbeider vidt dem og prøver imensk av Skynon, og det mulig å spyrja spurningar. Men sjåan det krevs eisen at man arbeider vujar ute i 18 år når man lever, men vi halter at når man ved Skynon, så man så mye tryggere at man tårer å bleka seg ut og prøve til anboen som Og så sjåan det at man lærer ordentlig til at man får utdatt og bruker det. Så velkomna Sky til Synergi og hesen anboen, og ring endelig om du har spurningar.